Ja, jeg ofta tås om Mika 5:8 eller 5:2 i King James. Det er her som vesentligt. Whose goings forth have been from of old. Goings forth. Det utgångt. Det tar du først ut, du har krekvat eller du har bare hildet det inne. Du har ikke gjort om det. Nu først du har gjort om det, nu börjar du att gjøre noe, og hva er det til å skapa? Goings forth. Du vet at jeg har sagt det selv ofte at Victor Danielsen, han sier opprone. Opprone. Ja, til början. Opprone, til her som du er fra. Og Jakob Dahl sier opphav. Til det samme, til også i början. Opphav og opprone. Det er det samme som going forth. Så hittar jag ut av gamla dansko fra 1632. Her stunder hans utgang. Og hans utgang fra fordom. Fra evighetsdagen. Akkurat lukka som King James har du. Hans utgang. Så har du en opprona, så det her som du börjar. Og har du et opphav, så det også til en början. Det er pura sikker. Opprone i språtanon. Og kvart og fyrsta sti i oppkomo. Framvøkstre, menning, byrjan, opphav. Opprone et ønforum. Så opprone, det merker også menning og byrjan, opphav, opprone. Men det kan også merke oppkoma. Og det er egentlig her vi er. Ja, oppkoma. Men han sier opprone hans er i forum fra forstøyer døven. Til et fast tøyerpunkt fra forstøyer døven. Forstøyer døven er ikke det samme som at han kom ur avløyganen. Og at han omgang opprona øyer, som King James lærer. Whose goings forth have been from of old, from everlasting. Det pura kursutt. Og Jakob Dahl, han hever så, han brukar så opphav, og til verre enn opprone, til fullstendig, altså til opphav byrjan. Og i opphavet var året, du vet da. Og i opphavet skapa i god himmelen i hjørna. Byrjar Victor sunna bibel. Og til det samme som in the beginning, og i opphavet. Det vil si at ur forhånd byrjan hans her, merker det til, fra avløykans døven, til dundrand for kjerst. Så løyda vi det på opphav, og det merker byrjan, det vet vi jo, eller opprone. Hvordan leva som føreska King James? Hvers færingar fram heva veri fra ur forhånd, fra avutverande. Hatt det der retta. Tøyer bispor blåstor. Ein blåstor godfrøyelisen oratorer. Platonoskur oratorer. Oppur helvete. Gjør så vel. La meg vise der nekka. Her ui Mika 5:2. Her sier han sjálfur Victor. Opprone. Opprone, jeg husker om hva det er enskon. Opprone. Det hjelper så øyla vel å skilja tøytningen i åren, akkurat hva det merkja, vi tøya deg. Og jeg visste det, jeg husker at jeg løyda i min egen hatt opprone, ja, til origin. Så fyrir det språtan. Opprone, første definisjon, origin. Så fer jeg inn av King James Bible Dictionary. Webster's 1828 Dictionary. Origin, the first existence or beginning of anything. Så her sier du at opprone det ta i et ting bliver til tess fyrsta tilværa. Det vil si at åren et avvist punkt
så var det tinge ikke til, så at han Jesus, som Viktor Stakkalen rønte å gjøre det kun, han var ikke til å Mika 5:8. Det var det som sier til kun. Det helvetes falslæra. Altså hadde jo blokken. Han sier at Jesus har en opprona, og han i forrun, lengst igjen. Fra forstöjar døvun, lengst igjen, helt og fatten alt, forstöjar døvun for 6-7 år siden, ta var opprona Jesus her. Så valgsikna. Og samme skilje her. Fra forun opphav hans fra evenløkans døvun. Det eneste dalfer rett til evenløkans døvun. Fra evenløkans døvun. Men du kan også hava til opphav i evenløkans døvun. Til det som stender her. Han har et opphav. Og et opphav en byrjan. Selv om det er fra evenløkans døvun, så har han en byrjan. Og jeg sier Satans falslærande bibellinjer. Opphav, til vite at opphav merker byrjan. Skal vise deg at opphav merker byrjan, kan prekva der vi dalsa bibel. Ok, her stender fyrstande. Men her som Dahl skriver fyrstande, her skriver Viktor opphav. Så opphav og fyrstande til først om anna. Hva skriver Dahl i... Han sier også i fyrstande, Johannes 8. Men her sier Viktor og i opphavet. Hvis vi leiter inn i språtan om det på, det er alltid vi hava langt, jeg minns ikke, morgon. Og ja, vi sier opphav, ja, men det er byrjan, og opprone, så er det at det merker alt det samme. Men goings forth ikke en byrjan. To go forth til å legge sted. Let's go forth. Jeg skiljer til. He went forth, han legger sted. Han får ut, eller han får fram. Han får sted. Og det er det som den gamla danska sier også. Det er det som hun sier. Hans utgang. Ja, det er det han får ut, han leier sted. Hese sier opphav, det er så klart han her. Og det elsker jeg det her. Det er alltid det er Guds ord. Jeg råkner ikke det som Guds ord. Det er ikke Guds ord. Altså, det er ikke Guds varvøyta bøybel. Det finnes nok i her til at bli frelstur og lære skilja nøkker ting i Guds ord. Men det er ikke den fotle sannløgjen. Det er ikke Guds varvøyta skurgaja og blåsta ord. Det er ikke. Så er det hesu falskjen her, tarra troar jottan Bibelen er det at Bibelen inneheldur Guds ord. At det finnes du i her. Det er blanda, det er parstvis. Blanda vi kvært, skrepo. Og det er det. Tarra troar jottan, hon er rødt. Hatt det inneheldur som så Guds ord. En traktat kan også innehalda Guds ord. Og en traktat kan innehalda nok til å bli frelstur. Men vi sier ikke at King James Bibelen innehalder Guds ord. Vi sier at hon er Guds ord. Og da vi sier at så sier vi hatt årene. All the words of the Lord. Hva er det mener vi? Jo, Agur Joakisonur, han kjente til dette som tog seg om. Han kjente til dette. Every word of God is pure.
every word, hvert ord, tja god skurst. Det som jeg tås her. Det som jeg tås her, tja Mika. At til hvert ord, du kan lyde av hvert ord, at det inneholder ikke Guds ord. Nei, hetta rent faktisk Guds ord. Hetta Guds ord, det to. Hatt ord i her, og hatta. Hvert ord, altså jeg leser øyne regler, hver setning, hvert ord, alt altså ønsken, her, man, det er ikke så løsner at hatter en støyner, og hatter en bløra. Hatter en bløra, og hatter en støyner. Hatter en gymstøyner, og så som hatter en bløra, og en lorster. Nei, en gymstøyner, gym. Altså hvert år skurst, hvert år. Anki år halvlign. Nei, ta det Guds ekta i år, så kan du lyde av hvert det øynasta år i bøkene fra permo til permo. Tar det Guds år. Det er det som sier det, det er det som forteller det atter og atter. At King James Guds år. Hon Guds år. Tog av tuttene. Takk lov for. Tog har vi tuttene. Årene. Just årene. Og hese årene som stand ui her, det har en avsann tuttning. Altså, goings forth blir ikke til opprone knappljane. Det er ikke opprone. Det færingar fram, eller færingar i, hvers færingar ut, eller færingar fram. Og så sier det, og så flenner det, så spottar det, og sier det, vi snakker ikke så. Det er ikke du som snakker, det er Guds ord som talar. Jeg hadde en gang hørt før, nei, du har ikke hørt Guds ord før. Du har ikke hørt det før, og jeg vet ikke hva det er mest, nei, du har ikke hørt om det før. Du har ikke hørt om det før en gang. Alvara til oss. Du har ikke vet jeg hva King James Guds ord før. Nu har jeg fortalt deg det 200 ferier, så stod 8 årene. Så nu varst du da. Ja. The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord. Thou shalt preserve them from this generation forever. Halleluja. Salmer 119, hekker. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee. I will not forget thy word. Hallelujah. Open thou mine eyes, that I may behold wondrous things out of thy law. I will not forget thy word. Quicken thou me according to thy word. Strengthen thou me according to thy word. Hallelujah. I will run the way of thy commandments. Thy word hath quickened me. I have said that I would keep thy words. Ordene. I thought on my ways and turned my feet unto thy testimonies. I made haste and delayed not to keep thy commandments. Yes. Efter Salm 119, han läser i Gjøra morgon. Forever, O Lord, thy word is settled in heaven. Ever, O Herre, ditt ord grundfest i himlen. Hallelujah. Thou, through thy commandments, hast made me wiser than mine enemies, for they are ever with me.
I have more understanding than all my teachers, for thy testimonies are my meditation. I understand more than the ancients, because I keep thy precepts. Yes. How sweet are thy words unto my taste, yea, sweeter than honey to my mouth. Thy words, et årene, årene. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Årene, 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 årene. Thy testimonies have I taken as an heritage forever, for they are the rejoicing of my heart. I have inclined mine heart to perform thy statutes alway, even unto the end. Alway ikke det samme som always. Always alltid. Alway all the way. Allan veg. Alla loi. Ja. Alvegis. Allan veg. The entrance of thy words, words, giveth light. It giveth understanding unto the simple. Ta må være Guds perfekte ord. Fyra Guds ande skal kvila tungt av dig. Han kviler tungt av hesar bok. Ja, hvis du ikke føler det, så kan jeg si at jeg føler det. It giveth understanding unto the simple. I opened my mouth and panted, for I longed for thy commandments. Rivers of waters run down mine eyes, because they keep not thy law. Så han græter. My zeal hath consumed me, because mine enemies have forgotten thy words. Thy word is very pure, preserved in the King James. Thy word is very pure, therefore thy servant loveth it. And boy, do I love it. Thy righteousness is an everlasting righteousness, and thy law is the truth. Takk lov. Concerning thy testimonies, I have known of old that thou hast founded them forever. Halleluja. Så det heter bokstavene i hebraiska bokstavarøyene. Bokstavarreien. Alle bokstavene. Tar standorsen først King James. Thy word is true from the beginning, and every one of thy righteous judgments endureth forever. Ta forsvinner ikke. Ta stendur ever. Princes have persecuted me without a cause, but my heart standeth in awe of thy word. Mot hjarta stendur I ærufrykt tutt ord. Great peace have they which love thy law, and nothing shall offend them. Hatta borde dola mævren og fere mævren og linten larse at elska Guds lov og læra Guds folk at elska Guds lov. Det gjør det ikke til skritjane ut ur hjarta Guds folks, tykkara falslærande kloddar. Give me understanding according to thy word. Let my supplication come before thee. Deliver me according to thy word. Ja, vi ikke underlov, men vi elsker Guds lov som frelst. Og Guds ande gjør oss for at halda Guds lov. Vi vilja det. Og et Guds barn vil ikke synda. Og ta helter Guds lov. Ta elsker Guds lov i hjertan. Ikke tog til en lovar trældur nøy. Tog ta void at til at elsker Guds lov og halda Guds lov. Til at elsker Gud. Til hva det gjør så vel. Guds ord vil ikke opplete vi leksikonen. Takk kan jeg fortelle øynene kvarjen. Øynene kvarjen som øyer kristna bokhandel og selger leksikoner og reklamerer for tøymon. Og øynene kvarjen som sier til at Guds ord vil opplete ved leksikonen. Du er ikke rett. Guds ord vil opplete av Guds ord. Guds ord vil opplete av Guds anda. Det vil ikke opplete vi at
leita efter definitionen av åren och griskon och hebraiskon. Nei. Forstå. År hava tøytning, men de standa saman við øren åren. Og hevur du King James Bibeln, så er öll de årene rætt tøyt. Og de året skal skiljast i sånne sammanheng. At år sier han ikke ut seg sjálvun, men hva talar året om her, altså. Og det skal skiljast så som det stendur, her som det finst. Og det skal bygjast iver og skiljast. Og i ljøsi av resten av Guds året. Det får ikke ble i årebøkken og sånn ekka. Til sjåtan til et år, og i sjálvare Bibelen du ikke skilur. Så jeg har slett ikke brukt leksikoner, det får jeg slett ikke gjøre heldur. Jeg har slett ikke brukt for nekkere leksikon. Jeg har omgående sli opp i en leksikon, og det får jeg omgående gjøre heldur. Jeg har Guds år, God og giv meg sitt år. Først at en som heter John Rogers, han ble brendt av Bale katolske kyrkjen i 1500 år. Det var det. år. 1555 var han brendt av Bale katolske skyrkjen. Han sier til at katolske prester, aufrelste katolske prester, tøymund domte vel rådast i leksikonen, og tar trattust tutningen av åren, og tar starde seg blind og på år i frummalen, men skilt du ikke kvært året selv talar om. Og det er nytta løyte. Det er faktisk ikke verst. Nei. Det er at tar som tutt og King James Bibelen, tar skilt og grekst og hebraisk til fullnar og engst til fullnar og hava tutt just rødt og givet ham i hebraisk og grisk årene just de rødt og ensk årene tilsværende. Fullkomlig allydande. Til dømes tar du hoksar om opprone. Hvert er et fullkomlig tilsværende år til det av enskon? Ja, men til origin. Origin er opprone. Til 100% lykka. Til ikke allyd sin nøklunda, nei, til 100%. Så er det at år og i øynemål har 100% øyntutning, og det ber til å løyta vel å finne år som har just samme tutning av tøynemålet. Og tar du gjørst det, så har du tutt rett til det som tar gjør du, og til det som jeg har gjørst. Gjør så vel. Således er Guds år og en lengur strongur av åren, lukka som beter og en bande du teler 8%. Og hvert bet må være rett, hvert år må være skurst. Og til det som det er i Jesu bøtjen her, det er det som leser for der. Hvert år til God er skurst. Every word of God is pure. Every word of God is pure. Det er det som leser her i årtøkene 30. Halleluja. Og ta det er årene til God du har vi å gjøre, og du er endurfattur, så, og du leser nekt tunna Bibel, så lærer du å skilja hvert et år her og i. Hvert et år her og i. Og hvordan skiljer du det som stendur? Every word of God is pure. Hvordan skiljer du det som stendur? Halli anden lærer det. Det åpner seg. Somme ting er dunkel, jeg begynner vi, og så begynner det å komme ljøsen ut av. Begynner å sutte opp ljøs.
så sagt du synte mer og mer, så kommer det spekliga, så østene i samtale vi ånden tryggvande, og ditten og datten, og alt det forskjellige, så kommer det. Det kommer mer og mer. For the path of the just is as the shining light, that shineth more and more unto the perfect day. Du fast more og more ljus. More og more ljus. Ja. Og til ljuset gjør Guds ande i Guds år, så lærer du å kjenne Gud bedre, og Jesus bedre, og hans frelse. God is the Lord which hath showed us light. Han har synt okkur ljus. Halleluja. Ja. Ja. Det var et år her skulle det ikke etter. Og ja. Ja. Halleluja. The entrance of thy words giveth light. Så thy words, ikke året tøyne, men åren tøyne. Det må være Guds år, og det må være årene tja gode. Du høver vi a gjerra. Men det sender også om året som holdt. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Det året som holdt. Men her det årene. The entrance of thy words giveth light. Inngongt åra tøyna djevuljus. Halleluja. Amen. Lekenen til å skilja Guds år. Han bor i hesen på en versen her. 4 Korint 2, 12 og 13. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Which things also we speak, not in the words, words, orun, or flortel, not in the words which man's wisdom teacheth, but which the Holy Ghost teacheth. Vi da møttis ikkje anda heimsins, men andan som av gode. At vi måtte frutt kjenne tar loter som frutt, at vi måtte kjenne tar loter som frutt givner okken av gode. Kjørst du? Og vi taler år om hessa loter til vårt. Ikke år som visdommer manns lærer, men som høyla anden lærer. Høyla anden lærer okken år om god. Han lærer okken Guds år. Han lærte tøyr, han gav tøymene til her. Og så har han givet okken det. Og så leser vi det, og han leter det opp for okken. Utan du hever høyla andan, og året, det rette året, så hever du ikke arbeid vid, du hever ikke. Du trilva det fram i myskere, fullkomlig. Men hette er det at du hever halgandan, og du hever det rette året, så lærer han det til året. Ja, han lærer det. Elskar Guds ord, dessa bøkene her, elskar han. Halleluja. Så sier han her, but which the Holy Ghost teacheth, Holy Anden lærer, comparing spiritual things with spiritual. Det vil si at du hever nekkar andlige loter her, og så ser man best du til vi okkur anna avsnitt, okkur her du varst. Du ser man best det, og så var sånn åpnast av fyrir der. Det kastar ljus av hvert anna du varst, til det som hender. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Den naturliga mennesket, den naturliga mæveren, møttekker ikke tar loter som av anda Guds. For they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. Tar andliga grøynair. Discerned til grøyna. Til grøyna sundur. Til vita kvært høyrer heima kvær. Kvært høyrer heima kvær. Halleluja.
Amen. Ta I tås kvært hør høyma kvær, så må I færa til det. Det 17 Timotheus 2:15. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Rightly dividing. Hva det to divide? Til å skilja sunter. Til å grøn, to lese av hetta petti, ja. Hatta passa til te, hatta, ja, du sart, du hikker etter öllu ui her, hatta passa til te, hatta passa til te. Det to rightly divide, til å skilja det rætt og grøyna det sunter, og til tess må man studera. Studera året. Studera syna til sjåvan virkjendan infri gode, men studera òsne fyrir syna til sjåvan. Vi at studera så syna til sjåvan virkjendan infri gode, men du skal òsne studera syna til sjåvan virkjendan infri gode. Og en verska man som tarvast ikkje skammast, rattliga døylande sundur, sannløgs åre. Amen.